Inkluderingsdagen! Ja! Og hvem er det som kommer? Jon Arne Riise. Danseren Redo fra Nederland. Og Francois El Safadi, broren til Marco El Safadi. Og Odds Gatelag. Og ta vel imot Geir Pie! Forskeren heter Geir, og er egentlig integrert og får lov til å være her i dag, så jeg veldig, veldig god dag alle sammen. God morgen. God morgen. Jeg må være æren, det kommer jeg aldri til å bli. Så sagt, Geir heter jeg, kommer fra Forskeren, er... Ikke lov til å google. Det er en stor ære for meg rett og slett å få lov til å være her i dag, og skal egentlig få lov til å lose denne inkluderingsdagen. Hva vil du si her, ikke det? Nei... For du har veldig rett til det, for det er noe... Det er Velkommen til Inkluderingsdagen 2019. Vi arrangerte Inkluderingsdagen første gang i fjor. I år vi har jobbet hardt for å få denne dagen på plass, og allerede nå så er det liksom blitt snakket litt på sånn kalendernivå overalt, og nå er det Inkluderingsdagen.
Det er veldig stas å være med. Jeg må si det er tøft å være skoleungdom og stå opp så tidlig. Jeg var oppe fra 7 og er fremdeles ikke våken, så hvis jeg bare... En annen greie, det er jo at det å være broren til noen kan jo være litt tøft, og da blir man også ekskludert. For nå skal jeg introdusere broren til noen. Det er den broren til Marco, min damelærer. Her er han! François Elzafali! Nå til å snakke med dere om det. Men det jeg skal gjøre er å introdusere en venn av meg som heter Redo. Han har reist helt fra Nederland, altså Amsterdam, hovedstaden, og har lyst til å dele sin historie som er veldig, veldig spesiell og veldig unik. Han kommer til å snakke på engelsk, er det greit eller? Ja. Men han... gjennom egne valg. Redo. Veel mensen maken van tevoren vooroordelen over mij, omdat ze gelijk al een beeld hebben bij iemand die een beperking heeft. Maar de momenten waarop ik de dansvloer opga, zijn eigenlijk al die beperkingen en al die vooroordelen, ja, die schieten ervan af. Met break is vooral, als je jezelf bent, dan ga je het verst komen. Dat is ook iets wat ik altijd gedaan heb. Ik ben altijd heel dicht bij mezelf gebleven en daarop verder gebouwd. Jeg Redo, jeg snakker litt norsk. Hey! Nice! Super happy to be here. I will talk a little bit in English because my Norwegian is not so good. I only can say some words like Brunost and stuff. But, you know, I'm gonna switch to English and I'm super happy to be here. I'm super happy that you are all here because this is a very important day to give attention to. So are you guys okay with me speaking English? Yeah. Nice, the world is global now. Everybody speaks English. That is great. So, my name is Redo, and I'm from the Netherlands, and I'm here to not only share my story, but I'm also here to share my passion with you. Does that sound good? Yeah. Nice. Are you all excited for today? Are you ready to have some fun? Also, yeah? All right, nice. So, I have a message. I have an important message that I want to share, and that I also want you to go home with. And this message
is something I live by my whole life. It is no excuses, no limits. And what that means is that in life, anything is possible as long as you don't create any excuses for yourself. So the minute you create an excuse, you are creating a limitation and you are creating a barrier. So before you make excuses, give things a try, and most importantly, try your best and try your own way, okay? No excuses, no limits. Inge Enschuldigen, Inge Grenze? Yeah? All right, let me try. If I say Inge Enschuldigen, you guys say Inge Grenze, okay? Inge Enschuldigen! Inge Grenze! Ah, we need some more energy. Do we need to do any other languages? Maybe English works better? If I say no excuses, you say no limits? No excuses? No limits! Ah, the same. Give me another language. What language should we choose? I travel a lot, so I know how to speak this in any language. Any language? Arabic? Now you say, do you know Arabic? Oh, lahdad, lahdud. Yeah, lahdud. I see. Okay, lahdad, lahdud. Lahdad? Nice. Yeah, so now everybody knows how to speak Arabic. That's great. All right, so before we continue, and I will give you a very explosive show in the end, I want to do a little warm-up with all of you, because it's early morning, and we need to warm up. I'm getting a little bit older also, so what is a nicer way to warm up all together? Are you ready to do the warm-up with me? Yeah? Nice. It's going to be a very easy dance that I'm sure you can do this in your seat, okay? So, are we ready? Take a deep breath through the nose, and exhale through your mouth. Okay, one more time, through the nose, and exhale through your mouth. Okay, here we go. Here we go. No. Here we go. No. Here we go. There we go. All right. What I want you to do at first is bump your head to the music. Yeah. Nice. Okay. Say no with the head. Yeah. Nice. Say yes with the head. Let's go. Are we ready to have fun today? Yeah. Nice. Okay, make a big circle. Are we all nice and warm?
Nice. Are we ready to start the show? Nice. Okay. If you behave, and only if you behave, I'll give you this explosive show at the end. And if you don't behave, you all have to dance for me. Nice. Okay, so I said, I'm also here to share my story. So I want you to explain a little bit about my history and why I'm standing here in front of you. Because when I was little, I would never have thought that I would be on a stage in front of people, either dancing or speaking. Because when I was younger, my biggest fear has always been what other people thought of me. And I was afraid to not be accepted. And it's nothing strange for me. Because imagine being a young kid and you walk around in public places and you see people stare at you and whisper about you, point at you, or laugh at you. For me, this was my daily situation. And I had to deal with this on a daily basis. When I was little, I had no confidence. All the confidence was taken out of me and was like on the street because I felt so insecure about myself. Constantly I asked myself, why did this happen to me? And can I be any normal? And there was nobody that could tell me this, an answer on this question. Not my parents, not my teachers in school, nobody. And that did a lot with me. To give you an idea of why this is, I was born with something that society labels as a disability. So I was born with a shorter right arm. I have only two fingers on my right hand. I'll show you. But I'm always in peace, yo. On my left hand, I only have three fingers. I'll show you. And I see you guys thinking, hey, just like the Ninja Turtles? That's right. Those were my homies, the Ninja Turtles. They also have three fingers. I was a big fan. And instead of giving me a high five, you're giving me a high three. High three. With three fingers. Nice. Yeah. Also, I have a whole list, so I hope you have some time. I have a shorter right leg, and I wear a prosthetic. Now, do you want to see my prosthetic? Yes. Yeah. Somebody said no. I want to do it for you. Do you want to see my prosthetic? Yeah. Yeah? All right, nice. Can I get a drum roll? Like, drrrr. Keep on rolling. Here we go. I always manage to put on skinny jeans during this part. Woo! All right. So this catwalk was especially built for me, and I'll show you. After 8 o'clock, there's that song Pony, but we'll skip it now. So, this is my my leg. It's made of carbon fiber, super strong, super fast for Formula One cars. And you can imagine that nobody wanted to bully me because this is pretty hard, you know. No, just kidding. Yeah, so I have a right leg and a foot with five toes, but it's hidden inside of the prosthetic. And when I go to sleep or I go take a shower, I'll take my leg off and I put it on first thing in the morning. Also, by the way, I'm missing a right hip. So when you see me walking, I walk like a gangster. Because I don't have a hip. And I know a lot of people are really trying to, you know, fake this gangster walk. Have you seen it? Maybe not in this area, but if you go to Oslo or something, I don't know. They try to fake it. I have a natural gangster walk.
So yeah, these are the things that I had to deal with, and still I have to explain myself all the time. You know, small children, they're the most honest. They say, "Yo, sir, what happened to your arm?" And then I'm always like, to these little kids, I'm like, "Well, when I was as young as you, I didn't want to eat my vegetables. So my arm stopped growing." So parents are very thankful if you have any younger brothers or sisters that don't eat vegetables. We can take a little video shout out for them. Yeah, no. But when I was younger, I had to spend a lot of my time in hospitals. And there I had to go to doctor visits, physiotherapists, radio, people that take photos of my body, and everybody had an opinion about what would be best for my body. And I really hated to go there, because these doctors, they made me feel like I was worthless and I was incapable of doing things. And I was very stubborn. I wanted to do what everybody else was doing, my friends, and even if it wasn't going on the same way as my friends was doing, I would find another way, I would find a solution that it would work for me, so that I could still participate. The doctors, however, said I needed all kinds of special equipment. They said I needed a special chair to sit in the school, I needed a special bed to sleep in. Otherwise, they said I would end up in a wheelchair when I was going to puberty. My parents, they decided to not take me there when the doctors told my parents that they are better off to do a special course on how to cope with me once I become a teenager, because the doctor said that if I would become a teenager, I would be becoming rebellious and depressive. And so they said, it's better if you do this special course on how to deal with your son. Luckily, when my parents heard that, they decided to take me off of the rehabilitation center and just erase me by not treating me any differently. And actually, that gave me a lot of confidence, me not going to these doctors anymore. And so I was given a special bike that I had to ride my bike on. But I was confident that I could just ride any other bike. But they gave me a three-wheel bike. And there's nothing wrong with a three-wheeler bike, but it was yellow. And yellow is not my color. Sorry. So I got this bike, but I didn't want to ride on it because, yeah, yellow. And I also thought, like, well, if the girls saw me riding on that bike, you know, I could absolutely forget about it. So my dad, he bought me a really cool green mountain bike with those flames, like red, yellow flame, like on the side of the bar. And I remember the first time I was going to ride this bike without the little side wheels. Do you guys remember this? This moment? For me, I remember it. We had a little hill, like on our backyard in the house. We're from the Netherlands, so we don't have much, you know, everything is flat, but we had a little, like, small hill. Nothing compared to this, but all right. So I was standing on the hill, and I was on the bikes like this, and my dad, like, he took off the side wheels from the bike, and I was going up onto the bike, and he asked me, like, "Are you ready?" I said, "Yes, I am." So I was sitting here, and I was leaning forwards, and then everything went into, like, slow motion. And I heard my dad, he was clapping, yelling on the background, like, "Woo!" My dad is Moroccan, so he's like, "Woo!" Like, yelling. So I was on the bike, going for it, but all of a sudden, before I knew and realized what was happening, I was like, boom, like on the ground, and my bike, like, landed on top of me, and I had the wheel, like, spinning, like, whoosh, and I had blood and scrapes and all over my knees, over my hands, and over my face, and I was screaming for help. And instead, I expected my dad to come run down to help me, to secure me. He stayed on top of the hill, and he said, "Get back on your bike and try it again." But with Moroccan voice, "Get back on the bike and try it again." That's my dad. But that moment really stayed with me.
And for some reason, I tried it again and again until I was able to ride that bike. That moment of falling and getting up and falling and getting up is something that I used from that moment on. Because if it wasn't working the way that it should be, I found my own creative way, my own solution on how I can turn something negative into something positive. And I would focus on the things that I could do instead of the things that I couldn't do. And that's when I was not focusing on limitations that people around me were giving me, like the doctors or people in the street, but I was focusing on possibilities. And that is a really great change to make for your mind. I was trying all kinds of different sports from then on. I was going on soccer, I was going on basketball, I did a lot of martial arts, I did music, I was able to play the drums, I could hold a drumstick with my little peace hand, and I could play the drums. But then, I was going to high school, and I was there with my friends, and I saw a couple of kids, older kids, and they were standing upside down, they were spinning on their hands, on their back, and they were doing some incredible movements that I have never seen before. Supposedly, they were doing breakdancing. And that was something that, from the first time I saw it, it caught my eye and attention immediately. There was one move that I saw that really, really got my attention. You wanna see this move? Yeah. All right, let me see. I'm gonna do this with the microphone on. Hopefully nothing falls off. This move. You know what this move reminded me of? No? The Ninja Turtles. Did you guys know the intro song of the Ninja Turtles? There was one turtle, I think it was Michelangelo, he was spinning on his back, and I was like, whoa, Ninja Turtles. So I tried this as well. And so I went into class, and there was in a community center close by, me and my friends, we went to breakdancing class. And the first time the teacher saw me, he looked a little bit up and down, and the first thing actually he said to me, because I was trying things, it wasn't working, but he came up to me and he said something very positive to me. He said, first of all, like, it's really cool you are trying this, but breakdancing is all about being unique and being yourself, and discovering your strength and your own possibilities, your own movements. And I didn't understand at first what he was saying, because everybody was doing cool stuff and I was just on the floor, rolling around. It wasn't looking like anything. But what he said to me became clear over the years. I couldn't do any, or not all the basic things, like a simple standing on your arms, for me is very hard. You can imagine if you're arms are not the same length, and you have the weight of a pretty heavy robotic leg, it's very hard to have balance upside down. Now, who can do here a simple handstand? Is there anyone who can do a simple handstand? Probably anybody can do a handstand, right? But just, can you do a handstand? Don't ask your neighbor. Can you show a handstand? Oh, applause! Yeah! To you. Ronja? Alright, Ronja, you have a full crowd here. Are you gonna attempt to do a handstand? Are you ready? Alright, let's go! Boom! Yeah! So a handstand is the basic for breaking. It's like you have to do a lot of things upside down, and with a handstand you learn how to be upside down and you learn how to carry yourself. For me, as you can imagine, this would be very hard for me. Okay. So I tried this I tried this 100,000 times to do a handstand.
But it was so hard. So for me, it was falling and getting up, and falling and getting up. And starting to learn how to dance reminded me of me standing on top of the hill riding my green little mountain bike. So every time I fall was for me a reason to try it again and to try it again until I was able to just stand a simple handstand like this. And thank you so much. We'll continue the presentation like this. Yeah. So for me, it reminded me of all the struggles I've been through. I had a lot of problem doing all the basic steps, but being creative with all the moves and with all the things I could do, it gave me a big challenge that also gave me a lot of confidence, because I was able to do stuff that other people couldn't do. Because I had so much passion for it and I worked for it really hard, I could do some incredible things. And this gave me a lot of confidence. Suddenly, now when I started dancing, I didn't feel like people were pointing at me on the street or looking at me or whispering about me. Now, walking around the street, I felt like a Clark Kent, like knowing that there's like a Superman inside of me, that I have a special superpower. And over the years, over the time, a lot of my friends that I started dancing with, they quit dancing. They were finding it too hard, they were not serious enough about it, or they got other choices in life that they've made. And now, who would have thought that the one guy where everybody thought, this guy, he will quit within 1 month or maybe a couple weeks. But this guy, me, now I made a professional career out of it. And currently, I am living my dream as a professional dancer. And I'm able to travel over the whole world to do shows in theaters, festivals, all around the world, television, to participate in the biggest competitions where I have to go face to face until some of the best dancers in the world. I do workshops, I do lectures, I do events, everything, just from a passion and a simple hard working and not giving up and believing in myself. And I'm so happy that all these labels that society have put me on, I was able to break through it, to break through this barrier, and to also find people around me that believed in me and that supported me. Like, for example, my dad with the bike, or my coach that I started training with breakdancing, my friends that supported me. Your environment is so important, to have people around you that support you and that help you to become better, instead of surround you with people that are not believing in you or are a bad influence for you. So that helped me in my early career already. And the cool thing is that with my travels all over the world, I met a special group of dancers. And these dancers are called Ill Abilities. This dance group is called Ill Abilities. And Ill Abilities comes from the English word disability. Now, I started with my speech saying society labels me as a disabled person. Disabled is very negative to me. It shows that there are almost no positive things, and it excludes a lot. Today we are talking about inclusion. What we did with disability, we changed the word dis and we replaced it with ill. Now ill literally means sick, but in the hip hop world where I come from, something what is bad is good. So if you see something you like, you say, yo, that's ill, or yo, that's sick, right? So for us, there are no disabilities. There are only ill abilities. So we change our perspective around. So all these guys, I'm gonna quickly share their story with you, because they are coming from different parts of the world where they had to face a whole different kind of inclusion in their own society. So if we start here
His name is Checho. Checho comes from South America, Chile, the southern tip of Chile. Checho was born with a major malformation in his legs. He's about this big, and his feet come up to his knees. When he was born, the doctors literally told his mother that he would be better off dying than giving him an opportunity in Chile. There was a civil war going on and there were a lot of problems, and the doctors told his mother, there is no place, there is no room for children like him in his country. His mother refused to listen to the doctors and literally had to kidnap him out of the hospital, and she started to raise to treat him just by treating him any, not treating him any differently. So if he wanted to accomplish something, he needed to find himself his own way to do it. So instead of moving around in a wheelchair, he uses a skateboard to transport him around the world. Currently, he's one of the best dancers in his country, and he was the only dancer that ever traveled outside of his country, Chile, from the breaking world, to participate in competitions and festivals around the world. That's me. It's Lazy Legs. Lazy Legs is from Canada. He was born with a condition called arthrogryposis. Very difficult word, arthrogryposis. It means that he has very little muscles in his leg. So he had a total of 16 surgeries when he was growing up. He uses his crutches as an extension of his arms, and he dances both with and without his crutches. He's a major influencer in his society, in his country, Canada, and he travels also all around the world, does really great things, and you'll see him dance in a little bit because it's really impressive what he does. Samuka, he's the youngest of the group, he's from Brasilia, Brazil. Samuka was born without a disability, but when he was 14 years old, he got a tumor inside of his leg, and he had to amputate his leg. He was very good at playing soccer. Well, he's from Brazil, so of course. But he ended up in a depression. He could not play soccer anymore. He ended up depressive, only being inside of his room, locked, playing video games, when suddenly he saw a video of ill abilities on YouTube, and he decided to start dancing. He's only been dancing for 7 years. We took him into the group 2 years ago, and he's a crazy dancer. Whenever he does a competition, wherever he does a video, it becomes viral, it gets shared like thousands of millions of times, and it's really incredible how he dances with only one leg. The dancer next to it is Cujo. Cujo is born completely deaf in his right ear, and in his left ear, he hears for a couple percentage. But how do you think that he's a professional dancer? How can he dance when he cannot hear the music? How would he do that? Any suggestions? Yes? Through the floor? Yeah. Through vibrations, yeah. You mean? Yeah, when it's a good sound system, that is definitely something that works. Another thing is, he has people clap on the music and maybe bob their head so he can see the music. So he can not only hear, like, he don't hear the music, but he can see the music. And that's when he's able to accomplish it. He's been a major influence in the breakdancing world because he was in the Run DMC video, It's Like That. You guys are probably way too young to see that video, but for the people that maybe know Run DMC, It's Like That, that was the guy with the big afro in the video. Crops is from South Korea. Crops was also born without a disability. Breakdancing in South Korea is very big, like stadium events, everything. Krups was one of like the chosen ones, like very, like a talent, young on. He was training for a really big competition called the Red Bull BC1. And in one of his training, he slipped, he fell, he broke his neck, and he became completely paralyzed. The doctors told him he would never be able to walk, to eat normally, to do normal things, let alone be able to dance. Krups didn't agree with it and trained his whole body, muscle by muscle, finger by finger, to get himself
to be able to sit up again, to stand up again, and to walk a couple steps, some more steps, and eventually walk outside of the hospital. He started DJing as a rehabilitation to get some more tensive in his muscles. And now he's, he's one of the best DJs for breaking DJs in South Korea. And he's also back in the studio and back on the performance area to perform with us again. And he's not on the same level as he used to be, but the fact that he's dancing again and doing his passion, that is something incredible. The last dancer, Perninha, on the left, is from Rio de Janeiro. He was born with a shorter left leg. He wears the prosthetic. When he dances, he takes his prosthetic off and he dances without his prosthetic. So, Perninha is from Rio de Janeiro, from Brazil. He grew up in the favelas. It was a very tough situation. So the favelas is really like the ghettos from Brazil. People there didn't accept how he looked like himself, and he didn't accept his disability. Even his parents didn't accept the fact that he was born not without a disability. So he had a very rough and tough childhood growing up. Even if your own parents are not loving you for the way you are, that's very tough. He found dancing. Dancing gave him a future, and now he became the best in his one of the best in his country. He wins a lot of competitions all over, and he traveled with us in the group. So as you can imagine, this group, it's very special. We had to face a lot of judgment from people all around the world. And people label us as, oh, you cannot do this, you cannot do that, you cannot live your passion. There's always something. From the moment that we were born, or from the moment that they got injured, or they got this disease, constantly you have to prove yourself. And it's tough, but it made us so much stronger, and it made us who we are. And we are actually proud of who we are. We want to show that there are no limits to what you can do. And we turned something very negative into something positive because we found our passion, which is dance. You can also imagine that with this group, for example, making choreography, so making shows together, is very hard. When I say, left leg to the side, I don't have a left leg. Right arm up, I don't have a right arm. So it's very tough to make choreography. Although, now we've been together for, I joined in 2010, the group exists now almost 10, 11 years, and we've been pretty successful in making choreography, and we also pretty successful in getting awards and getting nominated for really big theater things and doing shows all over the world. And I just want you to show a little video so you can see how they turned their negative situation into something positive, and a disability into a ill ability. We'll be right back.
So that's the crew, and very happy to be part of that. And you know what I just want to tell you today, what is very important, is, okay, people fight wars because they are different, or they are not tolerant enough to, you know, have people who they are. To me, it's so important to respect other people for what they do. And it starts with yourself, okay? A lot of people are always pointing towards others because they fight something internally. And if you move that aside and you're just proud of who you are, and that's, this is a process, and it doesn't happen overnight. It doesn't happen for me overnight. But to me, what I've learned in the years is that being different is a strength. Being different is a superpower. And you should not try to be anyone else. You should just try to be yourself, and you should try to be proud of yourself, okay? When I was little, when I was about your age, all I wished was being normal. All I wished was being just like anybody else. I can tell you that with everything that I've experienced now in my life, I'm happy to be the person who I am. And I'm happy that I had these challenges in life, okay? So, if you fall, if you have struggles, those things are completely normal because that is just life. You know, even now I have setbacks, I have things that I have to deal with that just comes back. But if you're able to turn it around and turn something negative into something positive and see the good things about it, then the possibilities are endless. It starts with believing in yourself. And if you believe in yourself, people around you start to believe in you. And then the possibilities are endless, okay? I'm very happy here to have shared my story with you. Now we come to the moment where I want to give you a little dance show, if you guys like, because you behave very well. You want to see a dance show? Yeah! Nice. All right. So, we have to do this because I will dance on this floor, but because I'm doing breakdancing, which is low on the floor, people in the back, you won't be able to see me. So I want to maybe invite, let me see, from this row, I want to invite you over here, and you can sit here on the sides if you want. If you don't want to see me, you can sit in the chair. But it's just for your own, you get first class view. And the rest that is sitting behind the chairs, you can either stand on your chair or go into the side path. All right. Ah, you guys get first class view. Very nice. You can sit here if you want. You can sit here if you want. Okay, cool. You can also sit down here in the pathway if you want. Emergency exits are over there, to the left, through the window. Okay, nice. So, before I will be out of breath, I just really want to thank you, organization, for having me here. This is very important what they do here in Norway. It's very, very, very important. And I hope that once you go all home, you share this message, you share everything what you've learned, and you take it with you, and you spread it around too, okay? Because I believe, and hopefully you believe also, there are no excuses. Yes. Ready? All right, let's do this. Thank you.
Amazing. Thank you very much. Slå deg av, folkens! Og nå gleder jeg meg tilbake på plassen, ungdommer. Nå skal neste skoletime begynne. For nå skal vi ha talkshow! Eller talkshow, eller hvordan vi nå enn sier det. Det mange av dere som danser, eller? Jeg skal begynne å bable danse i hiphop-gruppe. Danser du? Nei. Det var sånn gangen da jeg var ung og skulle da begynne Skien Barneteater, hadde vært der og fant ut at dansen skulle bli mitt liv. Det var veldig artig, for Redo kom til oss i går i kveld, og så den gangen dere gikk på barneskolen, så var det noen danseprogrammer som het Dansetere og slike ting, som jeg fikk rota meg litt bort i og var dommer i slike programmer, og vi snakket om erfaringer, og han møtte fremdeles mange av de danserne som begynte å danse med litt forskjellige bakgrunner i Norge, så han er her et par ganger i året og utvikler ting sammen, så det er med stor respekt. Det var utrolig hyggelig mann og en inspirator på nød. Nå! Er det noen som har satt på deg lyden, eller? Siden du sitter i rullestol, så må du trenger å være hjelp, eller ikke sant? Mine damer og herrer, nå skal vi ha talkshow! Mine damer og herrer, Kim Edvardsen! Ja, det var en stor jævla. For det er jo, vi kommer til punkt i programmet, hvor en homo skal spørre en som sitter i rullestol om livet. Ja. Jeg sitter godt. Men vi pleier jo liksom sette oss litt ned da, sånn som de gjør når de sitter i rullestol, sånn som dette her. Er det vanlig, Kim, at folk setter seg på kne for deg på denne måten? Ikke helt vanlig. Nei. Hva pleier du å gjøre, Kim? Stå på siden, sette seg på siden. Høyre, Kim. Høyre, Kim. Nei, jeg er bare sånn. Hører du oss greit nok? Nei. Nei. Ikke Kim? Skal vi se om vi har koblet? Vi ser. Er det på? Ja, ja. Det er teknikk, det er teknikk. Har vi mikrofon, eller? Nei, ikke. Nei. Men da kan vi jo, hvis det er en... Vi har en ekstra. Ja. Ja, en ekstra mikrofon. Kom igjen. Er det en... Hei! Ja. Hører du meg nå? Ja, det går nå. Er det en mikrofon? Dette føles ut som en mikrofon som kan passe. Er det mange med høreapparat her? Det er ikke noe bra dette. Jeg kan bare holde i hånda. For Kim er... Hallo? Sånn du? Hei! Hallo! Hallo? Hei! Hører dere meg? Ja, ok. Du vet å komme til Grena og si hører meg. Hører meg. Hører meg, ja. Ja, Kim, jeg er her, og du kan spørre om hva du vil. Ja. Jeg har aldri vært homo, så da vet jeg vel ikke om jeg er det. Så jeg lurer på hvordan skjønte du at du var homo? Det var et godt spørsmål. Har ikke prøvd. Hallo med, altså. Nei, nei, det var ikke det. Jeg bare skulle være litt sånn hyggelig. Nei, vet du hva? Det tror jeg skjønte veldig tidlig. Når jeg trasket rundt Porsche-stadion og skjønte at fotball ikke var noe for meg. Og det første gang jeg var på Frostadium var at jeg ble med mora mi på bingo. Jeg synes det var mye tryggere, for da så jeg ned på de som spilte fotball, synes det så så ekkelt ut, men... Jeg har vært på bingo med mamma. Og jeg sa, det var ikke homo, nei. Nei, men jeg følte da at ikke jeg var som de der nede, de som snakket på grenlandsk, at det jeg ikke var den personen som hørte til der nede. Av en eller annen grunn, jeg skjønte ikke at jeg var homo den gangen. Det kom senere. Ok. Jo, hvordan jeg skjønte det var vel at jeg ble forelsket i en gutt. Jeg var sammen med en jente, og så ble jeg forelsket i en gutt. Da skjønte jeg at det var noe farge å være her.
Han var fra Statele. Hvorfor tenkte du det nå? Hvorfor tenkte du de som var fra Statele? Ja, neste spørsmål. Ja, ja. Ja. Jeg lurer på hvordan jeg fortalte dette her til familien at det var homofil. Og hvordan var det de reagerte og tok det? Hvordan de reagerte? Ja, jeg er jo så gammel at dette var jo før sosiale medier, så jeg skrev et brev. Jeg bodde i Oslo og flyttet dit, og hadde begynt å danse, og rømte litt fra Porsgrunn, og syntes det var veldig stas å stå på Oslo scener og danse og spjåke meg ut. Så jeg skrev et brev, puttet i konvolutt, klistret igjen, satt på et frimerke, gikk og la det i en postkasse, og ventet i cirka 6 dager for å komme frem til Porsgrunn. Så de 6 dagene var vel de verste dagene i hele mitt liv, for da ringte det på tasttelefonen, og da var det ikke hverken mora, faren min eller broren min som ringte, men min svigerinne som ringte. Lurte på hvordan jeg hadde det. Så det gikk egentlig veldig, veldig godt. Men jeg tror nok det var litt vanskelig for dem i en periode når jeg var vel en av de få homoene som utgangspunktet var synlig. Jeg husker at det var mye politikken i Porsgrunn i gamle dager, og jeg tror at jeg spurte hele tiden og syntes litt synd på henne. At jeg hadde en homofil sønn, og derfor bestemte jeg meg for at jeg skulle bli skikkelig berømt i Norge. Ja, det bestemte jeg meg for. Ja. Gikk sånn, pass det dårlig. Pass det dårlig. Det stor forskjell på å være homo i dag kontra i steinalderen, og når du var ung da. Ja, dinosaurer liksom. Nei, jeg litt usikker der, ikke? For det nå skjer det mye fortere. Det sosiale medier og andre ting, man blir mobba og hengt ut litt kjappere. Jeg ble vært der ganske mye i skolegården, men jeg hadde jo lært meg en ting på teater, at jeg kunne blitt stor i kjeften. Og det har jeg jo slutt med siden da, at den kjeften den går jo hele tiden. Så jeg tok igjen på den måten, og det er jo en måte å beskytte seg på, og det tror jeg vel kanskje var lettere før, uten at sosiale medier eller bilder, hvor jeg ble tatt bilder og vist og se på han homer, hvordan han går. Det var litt annerledes før, tror jeg. Jeg synes det ser enda skummelere ut faktisk i dag, selv om verden er litt mer åpen. Det er fordi jeg er gammel der som bekymrer for nye ting da. Ja, Vimpen, du sier at jeg ser hvordan han går. Jeg er sånn, til slutt, så det er noe jeg alltid lurer på. Det den der typiske, den der homseknekken i håndleddet. Ja. Det noe som medfødt, det da? Du brakk håndleddet når du åpnet skandøra i kvinn. Du fortjener litt applaus til deg der også. Ja, det er jo flere måter å sitte på. Det er jo mange måter å agere på. Det er jo det. Prøve å være i tur. Men jeg tror det har mye med tilhørighet å gjøre, som vi snakker om. Det er å være inkludert. Fordi at hvis du er, eller snakker med en egen del, det er at hvis man føler seg litt som, oi, disse her føler jeg meg litt sånn, så gjør man litt som de samme. For det finnes jo homofile som ser ut som bryggeskjævere med sånne muskler, som de har en sånn panna, og er helt koko-macho. Og så finnes det små og tynne, akkurat som det finnes varianter av heterofil i rullestolen. Takk for det. Jeg tror ikke det er mer, for jeg tror selvfølgelig noen er mer feminine enn andre. Det er jo egentlig også alle ting, men hva vi definerer med kroppsspråk, det tror jeg også har litt med hvilken hva man identifiserer seg med. Så har dere noen spørsmål? Til en i rullestol eller en homo? Kom igjen, gassbakker deg i lampen på formiddagen, jeg er våken nå. Woohoo! Ja. Jeg har fått mange. Men en av de tingene som har vært litt vanskelig å være homofil, det er at man kanskje møter hverandre og er usikre begge to, så det er veldig vanskelig kanskje å holde på et forhold en stund, til man må bli veldig trygg på hverandre, og da i gamle dager, så var ikke det så enkelt, så hvis man traff hverandre og var litt usikre begge to, så holdt ikke det forholdet så rart. Men nå har jeg en stødig kar som jeg sendte på ferie. Mye bedre å være alene litt, vet du. Slapp av litt. Et spørsmål til? Kan jeg spørre til deg, Kim? Siste? Fyr løs! Hvordan er rullestolen stå i kø på parken lørdagsspill? Kan jeg? Just asking. Ja, jeg kommer snart på noe, i hvert fall å gå hjem. Åh, tusen takk til Kim Edvards, min damer her!
Nå skal vi opp noe langt mer seriøst, og noe som ble mye mer berømt enn meg. Det var vel fordi at jeg ga fotballen. Jeg hadde vært tatt den helt opp på siden hvis jeg hadde satset på fotballen. Jeg er skikkelig, skikkelig bestemt på at det ville vært en karrieredødare for meg. Men jeg har litt problemer med å... For når folk spør meg om fotballlag, og tenkte jeg kom dit i dag og spurte noen av folk... For jeg kommer fra Porsgrunn, og bokset opp rett til siden av Porsstadion, og jeg kvarte på den etter. Er Pors lagt ned? Sa jeg. Så jeg bare sånn, fortsatt ikke lagt ned, du jobber fælt. Det er bra, så jeg står på, for jeg bak dere gjerdet som vi kjørte forbi, det er sikkert at det skjedde noe, så derfor trenger jeg hjelp til å introdusere. Det må vi jobbe med, for Daniel og Simon, kan dere komme hit litt og hjelpe meg? Ja, fotballen er nummer én, og fotballen er nummer to. Ja, det er en stor dag for deg å sette her. Ja, så du skal få introdusere dette første videoklippet nå, så skal introdusere Stjerna. Ikke ta igjen du. Nei, vi blir ikke med nå, jeg synes. Simon. Yes. Jeg heier på Liverpool, og skal vi få besøk av en veldig stor Liverpool-stjerne. Så her kommer intro-videoen til den personen. Snufilm. Det var 20 kilo siden også, så det... Takk for videoen da. Jeg har sett dem en del ganger slår også, så det... Ja, veldig glad for å være her. Jeg fikk en telefon for ganske mange måneder siden jeg kunne komme, og det tok vel to sekunder før jeg sa ja. Så glemte jeg litt av det, og så ble jeg påminnet igjen at jeg skulle være her. Så det passet fint. Jeg tenkte å fortelle litt om mobbing, spesielt i skolen. Hva skal til for å oppnå målene sine med å bruke mobbing noe positivt for å oppnå resultat. Mye av det er det jeg opplever selv. Og jeg er kanskje levebevis på at mobbere er de store tapere, de som er mobber kan faktisk vinne. Det begynte for meg ganske tidlig. Rødt hår og forening er ikke en god start. Heller ikke bytte skole. Jeg bytte skole og kom til Ålesund i 91. Barneskolen. Når du kommer til en ny plass, er det alltid noen som er store stjerner på barneskolen. Best i alt. Kommer rødhåret fjert inn, som da blir best i alt. Det som skjer er at han som er best i alt får de andre mot de andre, og så står du alene. Det var meg da. Det er klart å skjønne når du egentlig er best og blir valgt sist. Selv folk i rullestol ble valgt før meg på laget på skolen. Da tar du hint at det ikke er godt likt. Men når du er så ung, så skjønner ikke du helt at det er mobbingen du driver med. Fordi du tror at det her er normalt. Fordi du har aldri opplevd det før. Og det er kanskje det tøffeste det, at du skjønner ikke. Selv om familien skjønner det, men de sier ingenting. Du bare spiller fotball og lever livet. Og så merker du at i friminuttet at du er mye alene. For det er mange former for mobbing. Det er psykisk, fysisk, det å føle seg alene. Så jeg fikk den heldige delen. Alle var fysisk, nå var jeg mer den mentale delen, å føle seg alene. At du måtte kjempe alene. Ikke å invitere bursdager. Alle andre i klassen fikk brev på pulten for bursdager, du fikk ikke. Den delen der. Men igjen, jeg visste ikke at det var mobbing, jeg følte at det var normalt. Men det jeg bestemmer for da, er at, ok, da skal jeg bli god i noe. Jeg skal bli best i noe. Jeg var god i noe, idrett. Så det jeg bestemmer for, ok, nå skal jeg bli likt. Så jeg brukte idretten, sporten, til å få folk til å like meg. Det høres jo helt idiotisk ut, men det var sånn jeg følte det. Så det som skjedde da, at jeg vant alt av tester, løping, alt sånt, men det hjalp ikke. Man må ikke bli likt av det.
Men jeg likte meg selv bedre, fordi jeg følte målene mine. Og jeg var ikke noen danser eller noe annet sånt, jeg var bare fotballspiller. Jeg begynte ganske tidlig å sette med mål. Du har delmål, sånne kortsiktige mål, og så langsiktige mål. De delmålene jeg brukte for å gi meg energi til å fortsette å nå de store målene. Som for eksempel, ok, kom på kretslaget. Så var det å komme på zonelaget, så var det å komme på gutte 15-landslaget, og så videre, videre. Mot det store målet så var det å prøve proff, og skulle på A-landslaget. Det var min store drøm, da jeg var yngre. Så det jeg gjorde da, ok, del med, hva skal jeg gjøre? Jeg må trene. Så når jeg var 11-12 år, så begynte jeg. 21 ganger i uka trente jeg, når jeg var 11-12 år. Det var tre ganger om dagen det. 6 om morgenen før skolen løper en time. Jeg elsker når det snøte og regnet, det var det beste jeg visste, for det var ingen annen som gjorde det. Da trente jeg midt i skolen. Og på kvelden med laget mitt. Det gjorde jeg da 12 år. Aldri skippet en trening. Så det funket for meg. Det var idiotisk. Det var... Når jeg dro hjemmefra morgenen på 7 om morgenen til skolen, så hadde vi 32 brødskiver på skolen. For jeg visste at jeg skulle ikke hjemme før 11 på kvelden, før jeg skulle trene. Så var det trening på skolen, det var skolen, det var trening etter skolen. Det var buss hjem, ofte syklet trening for å få ekstra trening. Det bare tok meg en time å sykle, til og fra. Så jeg begynte å sykle i skolen også, bare for ja, det var trening det også. Og så finner du at du er faktisk god nå. Men du vet ikke selv hvor god du er, fordi ok, du bor i lille Ålesund. Man trener store Norge, og store verden, så du vet ikke hvor god du er i forhold til det. Jeg begynte å skjønne det. Når mitt lag vann 21-0, jeg skulle ha 19 av målet. Da begynte jeg å skjønne, ok, kanskje jeg har noe. Da var jeg 14. Så var jeg på en zonesamling i Forsgrunn. Og der, også, der møtte jeg talenter i min aldersgruppe som kommer fra hele Norge. Det er liksom Sunnmøre, Møre og Romsdal, ett lag, og så er det Nordmøre, ett lag, og så er det alle sammen, ja. Prøv kampen, der følte jeg meg veldig ut til fest. Da følte jeg meg alene. Jeg var beskjeden, hadde ikke helt troa. Var rødhåret, fregne, de andre var så kule, litt mer sånn normale, mens jeg følte meg veldig innelukka. Men så kom trening. Da blokket jeg alt ut. Jeg fant noe som var mitt. Det virket trivdes. Alt som skjedde på skolen, alt som skjedde hjemme, med venner, ikke venner, brydde ikke meg. Det var mitt fristed. Og det tror jeg er viktig også, å finne sitt fristed, hvor man faktisk gjør det man elsker å gjøre, så godt man kan, så mye man kan, for å bli noe. Sånn som de to gutter her fra en YouTube-kanal. Dritkult jo. De følger sin drøm på sin måte. Alle har sine drømmer. Så husker jeg satt der siste dagen, så er det sånn at det kommer trener inn, og så er det da typ 2-3 fra hvert zonelag. Maks 4, så kom på gutte 15-landslaget. Du har aldri tro at du kan gjøre det. Så kom han til, vi bor da på klasserom, og så vi sovepose og ligger under lag og sånne ting, og så kom han og skrev navnet først når han kom, Jonas Riise. Faen, det er klart du gjorde det. Kom Magne Hoseth, som dere sikkert vet henne, fra Molde, og et par andre. Da startet jeg. Da fikk jeg det første delmålet. Yes! Gutte 15-landslaget. Så ble jeg opp hver dag, gutte 16, 17, 18, 19, U21 og A-landslaget hele veien. Men det er klart, underveis der så du møter ekstremt mye motgang. Jeg debuterte på A-laget til Ålesund da jeg var 15. Jeg solgte til Monaco da jeg var 17. Og det var 17 år for Ålesund. For jeg har akkurat begynt å få med venner på videregående, fordi da kommer det folk fra andre deler av området rundt, og du møter nye folk. Du har fått et lite navn i år, så folk vet hvem du er. Men da tror jeg plutselig, åh, de liker meg fordi jeg er kjent. Tenk deg da. Ikke fordi jeg er den jeg, og den personen jeg. For det er sånne ting som går inn i hodet mitt, vet jeg, fordi jeg ikke er godt likt jeg var ung, så jeg er i hvert fall ikke godt likt nå. Men da jeg begynte å få venner da, så begynte du se. Så akkurat på denne, så ringer telefonen. Jeg lå på et hotell med Magne Hoseth, som romkamera på en landslagssamling, på gutte 18. Og da er ikke mobiltelefonen, vet du. Så var jeg fast telefon, og så ringer telefonen, og så sier Magne at jeg har telefonen til deg. Så tar jeg han, og så er en svenske som sier at han er fra Sverige, og jobber med Monaco, og de vil kjøpe det. Så slengte jeg på røret. Så ringer telefonen igjen, Magne tar han, til meg igjen, svensken igjen, og slengte på røret. For du var kødd. Så bare ringer mamma. Ja. Berit Riise, hun er overalt. Så går det kvart i 20 minutter, så ringer telefonen.
fra mamma. Så er det, men for faen svarer høyt når folk ringer deg. Ikke beskjed om. Det var sant da. Jeg var svensk, men Apple kjøpte meg. Sånn tigger han av. Tre dager etterpå signerte. Og den siste dagen, før jeg signerer, så var jeg ute med klassen, hvor jeg laget bilder av alle hender, alle ting jeg var på tur sammen, alt jeg var glad i meg, alle venner. Jeg kom hjem til mamma dem. Mamma har pakket tingene mine, så sa jeg, drar ikke. Fordi jeg var endelig fått venner. Jeg vil ikke forlate skolen, jeg vil ikke forlate vennene mine, jeg vil ikke forlate Norge og trygt, endelig fått venner, endelig fått liksom en liten fremtid, mot da å bli proff i Frankrike. Så jeg gikk og la meg på rommet med bruderen, så lå jeg han og i senga og ikke gjorde noen homofile ting, men vi satt og skrev noen pluss og minuser på hvorfor jeg skal gå og ikke gå, endte på minus. Så jeg blei. Mamma var forbanna. Pappa det samme, men jeg var klar, nei, det er ikke forlatt til venner, jeg endelig ikke venner. Og så, det skjer en natt, jeg drømmer noen greier, om noen fotballgreier. Så halv seks i morgenen jeg våkner, så går jeg på rundt med mamma dem, sier vi drar. Mamma hadde selvfølgelig pakket ferdig, for hvis det kom til å skje. Så vi setter oss på flyet, flyer ned. Det første møtet når jeg kommer til Monaco for å se på treningsforhold og sånne ting, er jo da, for da hadde Frankrike vunnet VM i fotball 98. Det er da Fabien Barthez, Thierry Henry og David Rzeki som står og tar imot meg. For liksom gi meg en god velkomst. Problemet med Monaco er at ingen snakker engelsk. Eller ikke fransk. Så det å, jeg fikk en leilighet på 12 kvadrat. Terrassen var 16 kvadrat. Så det passet bra. Men det å komme på trening, ikke kan kommunisere på noe som er språk, er jævlig vanskelig. Og hvertfall når det er beskjed som er i tillegg, og litt sånn pinglete. Men, så er det fotball da. Så jeg husker første treningen, så jeg bestemte meg, drømmen er der, nå skal jeg bevise at jeg er god nok. Jeg er bare 17 år, jeg har lang tid foran meg, men jeg skal vise de guttene som står og stirrer på meg, og de verdensmesterne som nettopp når vi er i fotball, at jeg er god nok. Det er min syke hode. Jeg mente på at jeg var god nok når jeg var 17. Hva jeg gjør? Jeg vinner løpetesten på første økta. Knuser den. Ny rekord, hele pakka. Fordi da vet jeg at de husker mitt navn. Da vet jeg at jeg kommer til å fighte. For det første skjer, og jeg kommer hit når jeg var til løpet til å fortelle en historie som er liksom standard, er at du får ha velkomst når du kommer som ny. Men jeg vant den testen. Jeg vil starte min første kamp, sånn at jeg tar mitt barn ned. Se tiggeren av. Kommer til meg dagen før kamp og sier han, John, han sa ikke engelsk. Tomorrow, you play left, ok? Han sa, ok, så gikk han. Jeg tenkte, ok, venstre back, venstre wing, venstre sent fra midtbane, venstre spiss, hadde ikke peiling. Så jeg måtte stå og se på tavlen, han tok mitt navn og liksom dro det rundt av banen, ok, der skal jeg spille, ja. Det var beskjedet jeg fikk. Det er ikke lett å gå inn og spille liksom fransk toppserie fra Frankrike og ikke vite hva du skal gjøre. Det sprang jeg bare, hva jeg kunne. Men så går det tre år, og så kom Monaco, fra Monaco til Liverpool. Jeg håper at jeg får fulle, men det skjedde ikke. Liverpool skjer akkurat sammen. Jeg kommer ganske ung, da sitter Michael Owen, Steven Gerrard, Gary McAllister, alle de gutta sitter i Aruba der. Kommer jeg for hessa på Olsen. Passer ikke, vet du. Passer ikke inn. Men hva gjør jeg igjen? Jeg vinner løpetesten. For det er alltid løpetest som første dag før sesongen starter, fordi det er kondisjonstest å se hvor du står og hvor du trener. Jeg husker løpet, det var løpet på 10 000 meter, som gikk litt sånn rundt på treningsfeltet. Alle starter samtidig, fløy til å gå, løper en time, så langt du klarer. Så husker jeg stakket, fløy til å gå, og jeg bare pilet av gå, så hører jeg Robbie Fowler og gutter bak der. Da la han dra, vi tar han snart. Jeg gjorde det aldri, jeg rundet den flere ganger. Og det har med respekt, jeg satt med respekt. Og det er altså, det var min frisone. Ok, jeg var mobba, jeg var yngre, brukte det til motivasjon, fordi jeg trener ikke 21 ganger i uka når jeg er 12 år, uten at jeg vil noe. Og jeg elsker det. Det var ikke at jeg, faen, jeg må på trening da tidlig. Nei, jeg våkna før klokka, jeg, for å gå og trene. For jeg vil bli noe. Det var mitt fristil til å bevise de mobberne, at jeg faktisk klarte det. Og jeg
ta bevis på hva som sa til meg selv at jeg klarte. Klart jeg kom til Liverpool, så var det en ting som heter The Sandwich. Og de spiller fotball. Det betyr at hvis du har ballen, så kommer det en fra den siden, så kommer det en fra den siden og sier smash. Det er sandwich. Men i Liverpool tar du Gerard på den siden, Jamie Carragher på den siden, du i midten. Du vet ikke om det, men jeg hadde hørt rykter om at det var en sandwich, sånn velkomst til klubben greier. Så når det er spilløk da, og de ser at du har ballen og begynner å gå, så tar det rennefart. Og de smeller rett ned. Takler i knehøyde og alt det de skal ta deg, og det er sånn der, sikkert unnskyld, ingenting, de bare går. Men det er sånn, velkommen til klubben. Jeg slapp det, fordi jeg vant løpetesten. Fordi da visste jeg med en gang at jeg var god nok, og at jeg kom for å kjempe. Jeg så mange som ikke vant løpetesten. Og jeg så mange som var skadet på første dag også. Men du kan ikke si du er skadet, vet du, fordi det er feil. Men det var sånn, i noen klubber du kommer til, om det er Liverpool med Gerard og Carragher, om det er Roma med Totti og gjengen, det har man også sett i respekt, fordi du som kommer til deres hjem, for å vise at du er god nok. Det er de som har kjøpt, brukt det for mange titals millioner for å kjøpe deg, da kan du komme og tro deg King Kong. Du må ha respekt for de som er der, og vise at du er god nok. Det var liksom mitt hode, og det gjorde jeg hele tiden. Og jeg var heldigvis ved god å løpe, og det var bare å vinne løpet, så var det safe. Men så var det i 2005. Er det noen Liverpool-fans, forresten? Er det noen United-fans? Ja! Ja, da kunne du i hvert fall gå ut. Det var hyggelig at du kom. Nei, du var klar. Det går bra med Solskjær-partiet, dere. Hipp da. Jeg synes jo at det er lyst til at Solskjær gjør det bra, men så er vi United, så vil jeg at jeg skal gjøre det dritålet, så det blir helt feil, men... I 2005 så var det Champions League-finale. Og når du går gjennom så mye drit for å være ung, så har du jo drømmer. Alle har drømmer. Noen drømmer om å danse, noen drømmer om å fiske, noen drømmer om å ha business, noen drømmer om aksjer, noen drømmer om turen, håndball, whatever. Min drøm var landslaget på proff. That's it. Det går ikke å drømme lenger, for det blir så vilt å drømme lenger enn det. 2005, AC Milan, finale Champions League. Det er først nå jeg skjønner hvor stort det var, når jeg ser på TV. For når du er inne i det, så er det boble. Du får ikke mer av de artiklene og alt det som bygges opp til finalen og alt det der, men nå ser jeg, og fy til helvete hvor stort det var. Og når du er inne i det, det er jo trening, rett på kamp. Men husk, jeg stod i tunnelen. Og da tenkte jeg hvor du kommer fra. Hessa er ikke stort, altså, i Ålesund. Og der sto jeg med gutta. Maldini, Inzaghi, Kaká. Cafu, Gattuso, og stod jeg der. Det er noe som ikke stemmer, vet du. Men jeg føler jeg fortjente. Vi ligger under 3-0 i pause. Lyst til å gå igjen. Etter 3-0 ble jeg rundspitt, og fikk faen for en nedtur. Men så var det med troa, da. Og jeg hørte Redo sa, hvis det er en tatuering, jeg har mange tatueringer. Men jeg følte opp av her. Believe in yourself, har jeg her. Og han sa også om det. Og det er å tro på deg selv, for hvis ikke du selv har tro på deg selv, hvem andre skal ha det? Du kan ikke spørre siden meg, kan du holde tro på meg? Du må ha det selv. Det er du som gjør jobben. Og jeg har gjort jobben. Så nå fortjente jeg hva jeg kommer til i finalen, følte jeg. For jeg sikkert ligger under 3-0 over pause. Men vi skåret 3 mål på 6 minutter i andre gang. Så blir straffekonk. Så jeg ikke tenker å snakke hva jeg bommer på. Men vi vant finalen. Altså... Det er enig. Jeg har et bilde hjemme i huset mitt, som kona vil ta ned, fordi det passer ikke inn i interiøret. Men det skal være der. Det er når jeg står og troféet, fordi... Jeg husker jeg tok troféet, og det er jævlig svært. Så stod jeg sånn, og så kysset jeg troféet foran fansen. Og da husker jeg tenkte, jeg klarte det. Hva som har skjedd før? Hva som har skjedd fremover? Ingen kan ta for meg det her. Det er det største å vinne. Jeg drømte ikke om å vinne Champions League engang, for det var så langt der fremme. Men jeg visste at jeg gjorde jobben for å fortjene det. Ingen hadde tjent mer enn det jeg gjorde, jeg var yngre. Det vet jeg. Ingen. Og jeg gjorde det fordi jeg måtte. Jeg gjorde det jeg ville. Og jeg brukte mobbinga og det å føle seg alene til noe positivt. Og det er det som er min filosofi. Ta det negative, bruk til noe positivt. Alt for mange, jeg har søkt på
Google av og til. Jeg var på foredrag for Starit. Det var bare 1 million artikler I media om meg på Google. Tror du alle positive, eller? Nei. Langt her, så. Og så sosiale medier. Altså, all den dritten jeg har fått opp igjennom I media, sosiale medier, kommentarfelt, hva jeg blir kalt og hva jeg ikke blir kalt, familie, ungene mine og alt det der. Jeg tror, altså det vanvittig. Men det gjør meg sterkere. Og så lærer du å ikke bry deg om det. Fordi de har ikke peiling. De som kjenner deg vet hvem du som person, hva du har oppnådd og alt du har gjort. At noen sitter på en tastatur hjemme og slenger dritt, da har du problemer. Men mange bruker det negative, og de blir ødelagt av det, for det går litt I hodet. Jeg var helt motsatt. Hvis jeg hørte noen sa noe dritt om meg, så skulle jeg bare bevise det. At jeg skulle klare det. Derfor begynte jeg å trene 21 ganger I uka da jeg var 12. Folk trodde jeg var gæren, vet du. Jeg hadde med 3 gymbagger på skolen. Med skittentøy, og reide oss bare skittentøy. Det siste jeg sa, som gjorde meg, var sånn, fy faen, så deilig. Og det var. Etter jeg vant Champions League, kjøpte jeg meg Ferrari. Som ikke var godt litt I Norge, det der. Altså, alt jeg gjorde var liksom, alt gikk imot meg, uansett hva jeg gjorde. En periode. Så jeg brukte bonusen til å vinne Champions League, til å kjøpe meg Ferrari, som var drømmen min. Rød Ferrari. Dritkult. Fikk en 2 uker før ferie, tenkte jeg. Skal man stå I løpet for det, så ta meg hjem I ferie til Norge. Selvfølgelig tok jeg meg til Norge. Dumme sekunder opp, vet du. Men jeg gjorde det. Jeg elsket den røde Ferrarien. Det var ingen som så den heller. Hørtes ikke heller. Men, så kjørte jeg fra Oslo til Ålesund. For jeg skulle barn opp til ungen til bror der. Så husker jeg at jeg parkerte bilen min. Og så ser jeg en fyr som går der frem og sa, faen, han var en av de mobberne. For det verste som liksom irriterte meg. For jeg kunne banka lett opp nå, men jeg tenkte, hva den beste straffen nå? Og så gikk jeg forbi, og så ser jeg jo på McDonalds. Og det ingenting galt med McDonalds, men akkurat den dagen der var det det. Så gikk jeg forbi meg, jeg så han så meg, men han liksom sa ikke hei og sånne ting. Og jeg stod med Ferrari min, bare, how are you doing? Så gikk jeg på jobb, og tenkte, jeg må bare. Så var jeg på Mac-en. Så ser jeg hvor han står. Så går jeg til hans skranke, står I kø og venter, så går jeg bort, og så vet de står ned, sånn, ja, neste, vær så god. Så sier jeg, tar en Big Mac, jeg meny, ja, hvordan sier du, bla bla, så ser jeg opp. Og de øynene han fikk, når han stod opp. Jeg sa ingenting, så betalte Big Mac'en min, så gikk jeg ut. Men det blikket hans, sa alt. Som sagt, ikke noe dumt å jobbe med McDonald's, jeg sier ikke det. Men der står jeg med kjempe-medaljen min, og Ferrari min. Han så I kassa på og serverer meg McDonalds. Den gleden jeg fikk da, av å oppnå noe og klart det målet mitt, mot han som stod på skolen og mobba meg, kan ikke beskrives. At jeg husker ikke jeg satt ved bilen. Jeg ringte bruderen, og mamma, I hvert fall bruderen, og sa, vet du hva, han jævla idioten, tok på Mac-en. Og da broren min lo sånn på dæve. At jeg ikke filmet det, Men det er den personlige seieren da, at du faktisk har blitt mobba, alt har gått imot deg, du har kjempet, kriget, trent som en idiot, og så oppnår du noe. Og som jeg sier, mobbere de store taperne. Dere en perfekt alder for det der sosiale medier og mobbeutgreiene. Det farlig. Læreren deres har en ekstremt viktig jobb å gjøre, foreldre og dere selv. For det verste jeg ser at folk står alene på skolegården, og ingen andre elever gjør noe. Det skal ikke skje. Så jeg anbefaler at hvis noen ser at noen står alene, så gå og snakke med personen. For det mye vi ikke vet om folk, og hva som skjer på hjemmebane. Alt mitt liv står I media, så det vet alle, men for dere så gjør ikke det. Så det siste rådet jeg sier, stå på deg selv, finn noe dere brenner for, hjelp hverandre, støtt hverandre, Vær der for hverandre. Altså, vi alle forskjellige. Alt, altså hårfarge, hudfarge, hva vi lyst til å oppnå, ikke lyst til å oppnå, alt forskjellig. Men vi kan ikke være stille med hverandre. Og nå har jeg gjort dette ganske mange ganger, og prøver å fortelle, og jeg synes lærerne og foreldre har en enda viktigere jobb enn det de faktisk har gjort.
For ingen som hjalp meg på skolen. Ingen. Ikke selv så mye heller, men de hadde fotball. Trente bare. Ikke følte meg lei, men de trente bare. Det å løpe klokka 6 om morgenen i slutt og minus 12 grader før skolen, og så sette på sykkel og sykle skolen etterpå, er ikke jævlig gøy, altså. Men jeg gjorde det. Og så må vi alle ha flaks i livet en gang iblant. For jeg lykkes. Flaks. Eller ikke, men jeg jobber for det, og jeg fortjente det. Det er merkelig, og jo hardere folk jobber, jo mer flaks har de. Det er veldig rart, det greiene der. Så alle må ha tro på deg selv, hjelpe hverandre, så kan du oppnå hva som helst. Jeg gikk i en drøm som ikke var mulig, var ikke mulig å se for seg engang. Hjemme så er jeg kjempelyktrofé. Jeg tatuerer kjempelyktrofé her også, bare for å minne meg selv, men også andre på at jeg har vunnet det. Det er jævlig digg. Så vi håper at solskjøret blir bedre neste gang. Takk for at du kom med. Det var en glede å være her. Dere to inspirerer. Så kanskje jeg skal... Jeg spurte hvis jeg var gamer her da. FIFA. Aldri spiller FIFA, jeg. Hater fotballspill. Jeg må spille Call of Duty her. Der. Du tør deg reise i fannet, ja. Er du en gamer, du, altså? Ja, så flau, ja. Ok. I hvert fall, nå skal jeg begynne å spille FIFA, så vi kan prøve å få til en duell på YouTube-kanalen, da, vet du. Bare gi meg et par år med trening før, for du... Faen, det spiller mye, altså. Nei, men de to gutter der, det er inspirasjon. Altså, jeg har et enkelt liv. Ja, jeg jobber hardt, men de to gutter der, de skal inspirere. De vi må se opp til. Ikke vi andre som har det ganske lett i livet, men bare gjør det vi elsker å gjøre. Så støtt de gutter der videre. Takk for meg. Jon Arne Ljubler. Helt på tampen skal jeg sette Jon Arne og Ljubler om en ting, for uansett at dere vet alt om han, men dere visste ikke at han er en konge til å grille. Altså, han griller, det ligger perfekt på grillen. Vi har en felles venn, og så lager han alltid grillen. Jeg lover dere. Jeg skal ikke på Jon Herre. Neste år skal vi grille. Får vi se hvordan vi griller. Dere skal tilbake. Takk for at dere kunne komme i dag. Det jeg skulle si én ting. Hvis noen av dere skal på, nå skal jeg si ting jeg ikke kan. På Odd Stadion i kveld, på Odd Mjøndalen-kampen, så får dere gratis billetter. Ja, men da må dere rett og slett... Ettersom jeg har forstått, vil jeg gå opp til luka, si at dere har vært på inkluderingsdagen, og ikke juge. Si at det er mange dere har med, dere har vært her. Fortell om en ting dere har opplevd på inkluderingsdagen, så får dere billetter til denne kampen og... Neste kamp. På siste hjemmekampen får dere billetter som hjemmevendere i hovedbutikken på Skagerak Arena. Så får alle gratis billetter til dagens kamp på neste hjemmekampen. Og dere som ikke liker fotball, dere er like bra for det. Takk for i dag!